Super Martinio, bross, slueskjegg og kort voks. Best å spise en sopp og bli dobbelt så flott. Hopp, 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 hopp. Falt ned og ble fått inn om igjen. Super Martinio, bross, slueskjegg og kort voks. Best å spise en sopp, få den skippa den nok. Kaste stjerne på folk, jogge opp til et slott. Første gang var det flott, men nå har jeg fått den. Dritt er lei av sopper og prinsesse, så jeg stikker av. Hva er det med den tosken sykler rundt og kaster av? Vi sa unnskyld meg, men er det sånn at du har arbeid snart? Kom an, og vi er du får betalt, du må jo sykle langs opp. Kjip kar, frekkes far, sa jogga bort til Tetris, traffen kloss, begynne om igjen. Super Martinio, bross, lue, skjegg og kort voks. Best å spise en frosk, begynne om igjen. Vi skal produsere dataspill, og det blir sånn som dette. Så du kan spise sopper når du ikke har blitt mettet. Antikk, 8-bits, grafikk, som fra den gang. Det slo han og vært to mann på Pac-Man og Pong. Vi skal produsere dataspill, og det blir sånn som dette. Så du kan spise sopper når du ikke har blitt mettet. Antikk, 8-bits, grafikk, som fra den gang. Det slo han og vært to mann på Donkey Kong. Og gi faen i bøker, alle må kjøpe, alle må kjøpe gatas dataspillet. Vet du hvor kult det er? Vet du hvor snuten er? Tar du bare det du har av farligheter og bare tar det. Sparer ingen liv for alt det, får du ingen poenger. Når du får det første oppdraget, tar det bare et par sekunder før du bærer i gang. Og du vil oppdage at det lønner seg å trykke gassen i bånd. Når militær er de her da på deg, skjønner du sånn. Kjenner du gataspillere, data bør dere vite hva de går i. Heller det mat så vegger du alltid det livet egentlig består. Er du på PC eller på konsol, er nøyaktig det samme. Bare du hater snut og sniltere og får lov av mamma. Kommer du sammen, kommer du stammer, da kommer du korrekt. Men hvis du kommer og kødder, kan du ikke bare ta på kamera vekk. For det er vårt spill, det her, og da må du ikke være så frekk. For da må damer et tammer et trille, bare for bare det å være vekk. Vi skal produsere dataspill, og det blir sånn som dette. Så du kan ta igjen når du bor på forurette. Antikk, hos romantikk, som fra den gang. Det slo han mot at du var på en gang som kona. Vi skal produsere dataspill, og det blir sånn som dette. Så du kan ta igjen når du bor på forurette. Antikk, hos romantikk, som fra den gang. Det slo han mot at du var på en gang som kona. Lader av gunneren og skyter. Huet til portimann rykker. Masse ting fyker og KRF syter. Mens blod og dritt yter gjerne masse flytter. Og for et show løper rundt og skyter folk i mange lange ganger. Er nødt til å tyte vold og fange vrange langere. Politikerne liker det skikkelig ikke. Så vi blir politiker lik når vi klikker på pikkene. Den beste er den som flesker til og dreper slesk. Best kan pest som nesten spiser folk flest. Så slåss mot en toske boss i flott som vokser for å snurte på oss. Minister Foss, ingen kan stoppe meg lenger. Gunsa jeg nok av og peng. Bak til meg ingen så fucker nå. Vi nå topper for nok å rocke lakken er refreng. La la la. Vi skal produsere dataspill og det blir sånn som dette. Så du kan ta igjen når du blir for forurettet. Antikk, volds, romantikk som fra den gang. Det slo han at han tog man på en gang som kola. Gataspill, lage dataspill. Sånn at den som vil kan få slippe å gå i fengsel. Samme faen var en fiktig. Det er faen så rått. Nå sier staten stopp. Fordi gatas nok selger av for mange spill. Så shut the fuck up. Har du ikke drømt om av og til å skyte sjefen? Spørsmålet er hvor elegant du vil drepe en. Du har mange slags, jeg foretrekker flammekaster eller tang. Mer drastisk eller tang og dass, tar du det med motorsjaga. Burde jeg klare å kutte aren noen armer og bein, for snuten spurte for å ta det. At spill er voldelig, nei vi nekter for det. Det kan være fint å ha noen denge vektere med. Altså, tar det mer av bein og beiner. Nede i veien er ei dør, du kan banke på. Så står dem og venter på rassen, du vet gjør ikke noe om jeg dør. Da lå dere på nytt og sier til dem at hvem sendte meg? Burde ha en ekstern pistol, eller i hvert fall jeg liker det. Så kan du stå og leke drøkk hønt med politikere. Gata spekse med kigen, så drar du i krigen. Og før du vet har du kastet bort en dikken. Vi skal produsere dataspill og det blir sånn som dette. 100 000 dødsnut. Tatt ned og ble fokt, begynne om igjen. 100 000 dødsnut. 100 000 dødsnut. 10 millioner dødsnut. 10 millioner dødsnut. Begynne om igjen. 10 milliarder dødsnut. Tatt ned og ble fokt, begynne om igjen.